Hei, hei! Velkommen til oss. Her skal du få være med inn. Hele Norges talkshow-konge Espen Lervåg og hans gravide kone Caroline stortrives i sitt nye krypinn på fasjonable bygde i Oslo. Her er det spistua. Enkelt. Ganske greit. Men her er det litt som mer dagligdags da. Vi henger her, sitter og slapper av foran peisen og ser litt på TV og sånne ting. Vi har så god plass, vet du. Vi har aldri vært vant til å ha så god plass, så dette er helt supert altså. Så later jeg som jeg jobber i butikk når jeg er her. Så sier jeg sånn, kan jeg hjelpe deg med noe? Er det noe spesielt du ser etter? Så pleier jeg når jeg har venner her da. Ja, jeg skulle hatt det og det, så har jeg det da. Om vi kunne hatt noe bedre? Nei, det tror jeg ikke altså. Vi har jo så fantastisk her, men, og du så jo Porsche. Den er Porsche, ja. Ja, men den må jeg få lov å skryte av da. Det er jo fy søren altså. Hvis jeg vil etterpå, så kan jeg kjøre den ut, og så kan dere se på den. Har du lyst til det? Ja. Har du lyst til det? Bare hør på lyden på dette. Bare hør nå. Siden Espen for to år siden kom som et skudd fra klar himmel og ble Norges mest populære TV-komiker, har livet til de to ungdomskjærestene endret seg drastisk. Han har sitt eget talkshow i guldrekka, en fantastisk kone, en liten en på vei og et vakkert nytt hus på bygde. Mye har skjedd siden etterromsen på Grynerløkka. Ja, mye har skjedd, og det som er så utrolig deilig er jo det at jeg får lov å bo her. Med hun som jeg elsker aller mest, og sammen Espen, med barnet, Espen, og jeg ser meg så frem til det. Espen, du tisser på deg! Espen, det er det som er fint nå. Espen, du tisser på deg! Espen, du tisser på deg! Espen, du tisser på deg! Espen! Espen! Hallo, hva skjer da? Du har tisset på deg. Har jeg tisset på meg? Ja. Da, ja, men du, men, nei, men du, bare gå i dusjen. Ikke ta på deg, bare gå i dusjen. Jeg er ikke på deg. Å, jeg er trøtt. Hør på det her! Hør på det her, jeg har fått mail fra NRK. Vi likte sketsjen du sendte oss så godt at vi kommer til å ta den med videre. Du har utrolig gode ideer, og vi ser gjerne at du fortsetter å komme med innspill til ting vi kan gjøre i fremtiden. Og på den andre siden har vi nok en gang bare lyst på sketsjen. Ikke deg. Beklager, takk for gode ideer. Du! Men du! Karo! Karoline! Jobben ringte og lurte om jeg kunne ha Tom i dag. Så lurte om jeg kan ta med den Paris-loffen. Ja. Den der. Sjekk, det mora bra. Det er drøyt, mann! Er det noe gærent, eller? Nei, det er bare rett og slett ikke dagen for vitser, Espen. Jeg har allerede en dårlig morgen. Ja, men jeg ordner det laken og sånn, vet du. Det går bra. Det skal jeg fikse, vaske. Ja. Ja. Neida, men det er bare en dårlig morgen, og nå gruer jeg meg til jobben og den type ting, så sorry, ass. Gruer deg til jobben? Hva er det som har skjedd da? I dag skal hun 18 år gamle jenta som er drept og voldtatt i Marendal. Å ja, du skal begraves i dag, du! Det har du fortalt meg, så har ikke jeg tenkt på det. Å, du... Du får hilse Tom, da. Jeg skal hilse Tom masse. Og så tar jeg altså... Er jeg på telefon hvis det er noe? Ikke sant? Snakke seg, baby! Ha det! Fryser du litt, eller Tom?
tatt med lua di, vet du. Skal jeg hilse fra Caroline? Du savner deg. Jeg sa du savnet henne, du og jeg. Jeg håper det går bra, Tom. Du vet, sa til meg, du tror ikke vi gjør annet enn å matte duer, Tom. Det er litt nørd å si. At ikke du og jeg gjør annet enn å matte duene. Ja, det er Espen. Espen P.A. Lervåg, hva skjer i NATO? Jeg er ute og matter duene sammen med Tom. Matter duene med Tom? Er ikke det litt brutalt, da? Hvor er dere, da? Vi er på det vanlige sted. Men så er det greit. Men jeg kommer en tur, da. Yes. Og... Wow! Ha, ha, ha! Oi, det går bra. Hei, Espen! Gutta! Hallo! Hei! Kommer han, Håkon? Kommer du? Hallo! Hallo, gutta! Håkon! Du, jeg må skikkelig pisse. Kan du passe på Tom, eller? Ja, det går bra, det. Hæ? Mm. Har du fått ny kappen, Tom? Kul den. Hva ser du av den? Hva er det du skjer av, Håkon? Hva? Du, hva er det du holder på med? Du må, sa du skulle passe på meg. Ja, jeg var bare borte i to sekunder. Hva? Hva er det du holder på med, så ikke du passer på? Seriøst, Espen, sorry. Jeg var borte to sekunder. Ja, men se på han. Er ikke noen fugleskremsel, heller? Tom, sorry. Det går bra, eller? Nei, slapp av. Ikke tenk på det, Håkon. Nei, det gikk bra, Håkon. Vi går og spiser, ikke sant? Ja. Går det bra, Tom? Idiot, ass! Slå. Se på Tom som sitter i stolen og har det helt kremt, mens jeg sitter på benken her, og ryggen min bare streiker. Det er ikke riktig, vet du. Men du, fikk du skrive noe på romanen din i natt, eller? Du, jeg får ikke skrevet selv om det er natt, vet du. Problemet ditt er at du får ikke skrive noe selv om det er dagen heller. Ja, men det er ikke sånn det funker. Altså, jeg må ha inspirasjon for å skrive. Jeg må oppleve ting. Hvordan da, for å tenke på? Research. Jeg gjør ting jeg ikke pleier. For eksempel tror jeg sykler rundt på denne for morges skyld. Det er for å oppleve og se verden fra en ny side. Jeg må ut og se ting i fuglebørter. Jeg må zoome ut, ikke sant? Jeg må bare ta det til deg, ta det til deg. Ja, kom igjen nå. Tom, fugleperspektiv. Du, fortell meg, hvordan da, for eksempel? Nei, altså, jeg kan bare se ut i lufta, så blir jeg inspirert. To kvinner alene, sammen allikevel. Ensomheten gnager som en pille. En pille? Pille. Du, men drit i det, da. Så du på nytt minutter i går, eller? Ja, det er ganske bra. Det har tatt seg. Jeg synes det blir ganske bra. Jeg synes Linn Skåber gjør en ganske bra rolle. Jeg synes Linn Skåber er ganske flink til å... Jeg skulle gitt alt for å ha hatt liv til den fyren der. Er ikke det fett her nå? Hallo? Passer du bilen? Er det en sånn 911, eller er det en bokser? Hallo? Det er Håkon. Det er Tom, han prater ikke så mye, og det der er Fettermen. Jeg fortalte han var en komiker i Fettermen, ikke sant? Dette er Erlend, han jobber i NRK, som programutvikler. NRK? Og vi driver og jobber med et prosjekt sammen nå, som ser jævlig bra ut. Jobber du i NRK? Det er kult! Programutvikler. Nytt på nytt. Ikke noe store greier. Nytt på nytt? De har blitt bedre. Det snakker vi klart om. De har blitt bedre? Du, apropos bedre. Jeg har en kjempeide. Se for deg et reisende talkshow. Espen. Et reisende talkshow Espen, som reiser... Jeg gidder ikke høre på det her. Jobber du for det som de greiene der? Det der er ikke så dumt, faktisk. Jeg har permisjon fra jobben nå, så det passer ikke så bra. Men ring meg om en uke. Ja! Ta en prat. Ringer deg om en uke, jeg! Porsen. Porsen. Jeg er jo opptatt av Porsen, men det er bare slass. Nå blir det øl! Nå blir det øl! Øl! Et tom! Tom er en feil! Tom er en dårlig øl! Så da, for det som mest sannsynlig blir Espens Big Break. Big Break, yeah! NRK! NRK! Nå blir det stærlig, Espen. Stærlig, stærlig! Det måtte jo bare skje. Det måtte skje. Tom, kom her. Skål. Gi ned fysen øl. Tom er en, bli med på festen da. Sånn. Ja, det här är helt nummer. Det är så drygt.
Norges neste talkshow-kongen. Du, Espen, jeg har ikke tid til det her akkurat nå. Du... Nei, Karo! Du vil ikke tro! Espen, jeg har en krise her nå. Jeg hadde ikke ringt deg hvis ikke det var siste mulighet, men... Jeg har noen blomster jeg skal hente, og jeg skal møte den avdødes bror. Og så er det ingen som kan passe på kapellet når jeg går. Du har ikke giddet å komme bort, kunne du det? Ja, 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 ja. Klart jeg kan hjelpe deg. Bare slapp av, Karo. Jeg er også Tom. Vi kommer om tid. Bokkis. Hva skjer nå? Du, det var Karo. Hun svinner opp på likvaken min nå, Tom. Skal du gå? Hun som ikke tror at vi gjør noe om, altså. Skal du gå? Hæ? Ja, jeg er Tom. Tom, hva da? Hæ? Hva med meg? Du? Du har... Jeg... Du trenger ikke å være der, du! Ja, det her, er research, det her er gull for meg! Å oppleve sånne ting, jeg må se deg ikke sant? Zoom ut, det er det vi snakker om! Ok, da kommer jeg da. Bli med da, men da må du hjelpe meg med han her. Håkon, skal det være som om du kommer nå, jeg har dårlig tid, jeg har tid. Men da, kjøp et bryggerøl! Kom igjen! Du må ta med kortet da. Ja, men du må få beina av satt der. Ja, ta beina. Kom, Martha! Løp, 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 løp! Det er gull! Håkon! Martin Andresen skulle være med der. Hallo, Karo! Vi rakk det! Vi rakk det! Espen, hva gjør Håkon her? Håkon, han måtte bli med. Han hadde ikke noe å gjøre. Har du drukket, eller? Nei, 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 jenta mi, jeg elsker deg. Det er derfor vi er her nå, så du skal få gjort jobben din. Nå skal du bare hente han pårørende. Men jeg kan ikke gå når ting er sånn her, Espen. Jo, nå må du lære deg å stole på meg en gang. Gå og gjør jobben din. Hent han pårørende. Ok, ok. 10 minutter. 10 minutter. Og du holder øye med Håkon. Jeg holder øye med Håkon. Ai, ai. Åh, hun synes vi er litt for mye sammen, tror jeg. Det er sånn... Ja, hun synes vi... Jeg ser det aldri, da. Nei, men du vet. Det skjer sånn som med Tom og fuglene og sånn. Og sånne situasjoner, det vet hun om. Ok, jeg ser det med Tom, og den tar jeg på min kappe. Men samtidig, se på Tom. Han er en levende brødskalk. En gang til. Gjør det en gang til. Nei, du, Håkon, vi skal ikke tulle med Tom sånn. Nei, men det mener jeg seriøst. Men du, jeg må skikkelig pisse. Tar du også pass på her? Ja. Nå gjør du det? Ja, ja, ja. Og ikke, vær snill, Håkon, ikke rør noe. Jeg går og pisser. Åh. Hva er det som feiler av Håkon? Oi, oi, oi. Hjelp meg med kista. Få opp kista. Karoline kan komme når som helst. Hun kommer til å skille seg for det her også, Håkon. Du er så... Er du helt dust? Ikke rør! Hun liker! Nå tar du Tom, og så... Ta Tom! Åh...